Dette tenkte jeg kunne ha titel Barteskjærere og andre knivskarpe personer. Noen ganger så tenker jeg at vi vet egentlig ikke hvor heldige vi er i dag. Jeg tenker i forhold til at vi har et offentlig helsestell, vi har medisiner, vi har en mulighet for å ligge i en ren seng hvis vi er syk. Sånn var det ikke i gamle dager. I gamle dager var levetiden kort, og faren for å dø av sykdom ung var svært stor. Så er vi på Bergen på 1500-1600-tallet, så ble byen gang etter gang rammet av pestbølger. Det var ikke uvanlig på 1500- og første del av 1600-tallet at gjerne en tredjedel av befolkningen kunne dø under en epidemi. Og epidemier hadde vi om igjen og om igjen. I 1599 til 1600 så var det en stor epidemi i Bergen. Da regner man med kanskje at en tredjedel av befolkningen døde. Den som var i byen da, det fantes leger som ikke nødvendigvis var de som første som ville løpe til de syke. Det sies at både legene og andre løp så fort de kunne fra de syke når det var pest. Men det fantes en ung mann da, i byen, da, en Adamius, som deltok i arbeidet her og ikke gjorde sånn som sine legevenner og så stakk til skogs. For det fantes leger i Bergen på 1500-tallet, men vi hadde ingen offentlig lege. Adamius reiste etter denne pesten til København og avla eksamen om pesten. Så vidt jeg husker, så het denne avhandlingen Thesis de peste og så videre og så videre. Og etter han hadde utført denne eksamen, så kom han til Bergen som den første statsfysikus, eller den første offentlige lege. Dette er bare en anekdote, det er egentlig ikke dette vi skal snakke om. Det jeg har lyst til å snakke om, det er de som ikke var leger, men hadde måter å arbeide med folk som var blitt syke på. Det er bartskjærerne jeg egentlig har lyst til å snakke om i dag. Bartskjærerne, de var egentlig det som vi i dag ville kalt for barberer. Jobben deres var å klippe skjegg og bart og sannsynligvis hår. Men de hadde også en annen jobb. De hadde tilgang til kniver, så de fungerte også som byens kirurger. Det blir sagt, uten at jeg skal si helt med 100% sikkerhet, at legene var som regel litt for fine til å utføre det praktiske legearbeidet, men at det var kirurgene som gjorde det. Hvor stor sannhetsgehalt i dette, det vet jeg ikke 100%. Men det vi vet er at bartskjærerne hadde jobb med å gjøre forskjellige kirurgiske inngrep. Det er jo et nydelig dokument. For å sikre seg mot ekstern konkurranse så var disse barteskjærerne bare 9 stykker. Det var bare 9 stykker som lov å praktisere som dette i Bergen. Og i 1597 så fikk de sitt eget laug, sine egne laugspapirer. Og det vi ser her, dette vakre dokumentet, det er laugspapiret, eller skråen som det het. Laugskråen til barteskjærerne. De fikk godkjent disse artiklene sine hos magistraten i 1597, så det er et veldig gammelt laug. Og noen år senere, når kong Kristian 4. var i Bergen, så fikk de da en kongelig godkjennelse. Og det er det brevet med den kongelige godkjennelsen som vi ser foran oss her. 2 sirlig utførte dokumenter på pergament, som er da prydet med voksseil. Et veldig spennende dokument. Vi har jo tidligere snakket både om bakerlauget og om gullsmedlauget, og at de hadde sine egne regler, og at det var faste ting de skulle forholde seg til. På samme måte var det jo selvfølgelig også med barteskjærerne. Og jeg har jo lyst til å si litt om noen av disse reglene som de hadde. For de er jo egentlig ganske interessante. For å bli barteskjærer så måtte man ha erfaring fra en utenlandsk mester, og i tillegg så måtte man ha tillatelse fra byens øvrighet. Medlemmene av lauget hadde også en del andre ting de skulle forholde seg til. Hvis det var sånn at noen var blitt knivstukket eller hugget og kom til barteskjæreren, så hadde de da plikt til å melde fra til myndighetene.
Altså, legene har vel noe i det samme i dag, i hvert fall i amerikanske filmer, hvis noen dukker opp med skuddskader. Samme prinsippene. Ulydighet mot laugets leder, da, det ble jo også straffet med bøter. Oldermann heter den lederen. Og her var også en streng orden på disse medlemsmøtene. Det heter seg blant annet at hvis noen lager parlament, altså lager spetakkel og krangling, så skal de bøte. Og hvis noen drar kniv, de var jo bartskjærer, så de hadde tilgang til kniv, så skulle de også bøtelegges. Hvis de da i tillegg gjorde skade på noen med denne kniven, så var det andre regler som gjaldt. Da var det verdslige eller den ordinære strafferetten som skulle ta seg av denne bølen som hadde brutt freden på møtene. En annen interessant ting at når en mester eller en gesell eller en av de som var ansatt hos bartskjærermesterne døde, så skulle hele lauget følge vedkommende til graven. Vel, vi har vært inne på det. Det var et legevesen som ikke nødvendigvis var spesielt godt utbygget på denne tiden. Men det var også andre som drev og fusket litt i kirurgibransjen og i legebransjen. Vi har jo tidligere snakket litt om mystiske drikker og sånn som kunne hjelpe på sykdommer. Vi hadde på denne tiden selvfølgelig disse kloke konene. De ble selvfølgelig rettsforfulgt av bartskjærerne. De skulle ikke ha noe konkurranse i markedet her. Men en som kunne konkurrere i markedet noen ganger, det var skarpretteren eller bøddel. Du vet, vi lever på en tid hvor det finnes barbariske straffer. Fysiske straffer var nok kanskje minst så vanlig som at folk kom i kasjotten. Og disse straffene kunne jo være alt fra lemlestelser, halshugginger, fjerning av kroppsdeler, som en del av straffen. Så bøddel hadde inngående kjennskap til kroppens fysiologi, og var jo da en svært god mann med kniver. Jeg ler, men det er jo tragisk, men det er jo interessant. Det finnes mange eksempler i Bergen på at disse rettslige prosessene, at rettslige prosesser ble satt i gang av bartskjærerne mot bøddel. Men det fantes også, det var ikke nødvendigvis sånn at disse rettslige prosessene førte til at bødel ikke fikk lov å praktisere. Her var jo flinke bødler som til slutt fikk lov å praktisere. Johan Friedrich Helmschläger er et eksempel på dette. Han var bødel på begynnelsen av 1700-tallet. Og lå gjentatte ganger i tvist med bartskjærerne om retten til å drive kirurgisk virksomhet. Og han stilte da til slutt med attest både fra amtmann og fra andre øvrighetspersoner. Og han fikk da til slutt faktisk en kongelig bevilgning fra København på at han kunne praktisere som kirurg. Spennende historie, og Helmschläger har jeg lyst til å fortelle mer om en annen gang. Men det får bli en annen historie. Vi runder av her.